Hei, jeg heter Andreas og diakon i Bekkelaget og Ormøy menighet. I likhet med de fleste av dere så sitter jeg også hjemme. Eller kanskje du har funnet veien ut i skogen for å trekke inn litt frisk luft. Eller at du er en av de som jobber iherdig med å ivareta og hjelpe de smittede rundt om på sykehusene våre. På en uke har verden blitt svært annerledes, og vi har stadig fått nye instrukser og retningslinjer for hvordan vi bør og skal oppføre oss, hvor vi kan bevege oss, og hvor vi absolutt ikke kan dra. For mange av oss har de sosiale møtepunktene blitt avlyst eller utsatt på ubestemt tid, og det er utfordrende. Mange kirker har satt i gang tiltak, men kanskje det aller viktigste diakonale tiltaket vi kan gjøre nå, er å fortsette å sprite og vaske hendene og holde avstand til hverandre. Som diakon så stritter det litt imot når man skal ta avstand til vår neste, og særlig når det er den beste oppfordringen vi kan gi. Det ligger et iboende ønske om å være nær og se hverandre i krise. I Lukas evangeliet i kapittel 24 kan vi lese om to menn på vandring fra Jerusalem til Emmaus. De var også i krise. Jesus møter de og spør hva de tenker på, hva de prater om, og hvordan det går, før han slår følge med dem videre på veien. I en tid som dette, der vi mesteparten av døgnet befinner oss hjemme, så tenker jeg på de som bor alene, de som er ensomme, og som allerede før koronakrisen inntraff, hadde mer enn nok å bære. La oss følge Jesu eksempel i å være medvandrer, og la oss trøstes og oppmuntres av historien om Emmaus-vandrerne. Vi kan ikke gi vårt fysiske nærvær akkurat nå, men vi kan allikevel gi vår tilstedeværelse. Så, hvem kan jeg vandre med? Og hvem kan du bli en medvandrer for? La oss be. Gud, takk at du er nær i både krise og fredstid. Og takk at din kjærlighet og omsorg uttrykkes på mange ulike måter. Hjelp oss, Jesus, til å være medvandrere. Til å se vår neste og til å oppdage mennesker med ditt blikk. Gud, vær nær de som er ensomme og har tungt å bære. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.